Har du lyst til å prøve en ny aktivitet, helt uten å kjøpe utstyret først? Da burde du ta turen til BUA. Enten du vil på telttur i skogen, eller teste ut et nytt skateboard, er BUA noe for deg. På nettsiden bua.io finner du din nærmeste BUA, og full oversikt over alt som er tilgjengelig. Med få klikk finner du sports- eller friluftsutstyret du vil prøve ut. Det eneste du må gjøre er å registrere deg, hente utstyr og levere det tilbake. BUA er for alle, enten du har drevet med sport før, eller vil prøve noe helt nytt. Kanskje oppdager du til og med en aktivitet i BUA som du ikke ante at du ville prøve.